Regnværet har tatt seg en dags pause i Stavanger. Men det er bare en dag, altså. I morgen kommer regnet tilbake igjen. Og ja, det blir litt sol i dag, sånn midt på dagen. Men det blir mye skyer også. Det blir ikke noe varmt. Det er lenge til det blir vår i Stavanger. Ha en riktig, riktig god dag der, dere som er i Stavanger. If you don't have any art, you're pretty much lost.